number 22 is a famous Norwegian composer. His name became widely known in 1977 when he released the song Vårsøg, which you can hear us play in the background now. In 2013, the king appointed him as commander of the Order of St. Olav. We are proud to present you Henning Sommero. Triumfen treble. God jul, godt nyttår. God jul, godt nyttår. Triumfen treble. Ønske mellom Bakker og Berg. God jul. God jul og godt nyttår til Triumfen Treble. Nei, jeg ønsker at de skal spille Kirkegården ved Havet. Trio, duo. Nei. Det forrige oppgave, altså. Hæ? Hva var det du sa? Fatterns Valen, tri, og det er skrevet for orkester. Ja, nei, det må være litt... Nei, så det... Du må arrangere det. Jeg trykte, ja.